Hei! Bokmerket? Hvorfor da? Det er ikke noe historie, far. Nei, det vil jeg ikke ha. Fel svar! Ta det lugnt. Ta det forsiktig. Forsiktig. Her, vent da. Vent da. Forsiktig, lugnt. Jeg... Her, ta mine penger. Ta mine penger. Du får 1000 spenn. Nei, nei, nei. Det burde rån. Rån? Hva vil du at jeg skal gjøre, da? Kjøp bokmarken. Ok, jeg kjøper allihopa. Nei, nei, nei. Så går det ikke til. Ja, jeg kjøper det med hunden, da. Ok. Hva koster det? 20 kroner. Jaha. Var så god då. Tack så mycket. Stopp! Stopp, din lilla skit. Tror du att du kommer undan med detta? Nej. Vad tror du kommer hända när du går härifrån? Vad tror du att jag tycker låta det gå bara? Nej. Köpa bokmarken.